Hei sammen og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Disney-sjans her i dag. Vi egentlig tilbake da hvor vi slapp i forrige episode. Da gifta jo Snøhvit og Morten seg. Og det egentlig ikke noe spesielt mer som skjer før barna ferdig på skolen. Jeg håper jo litt at Sinnataggen får en A i dag. Hvordan går det egentlig med han? Det ser dårlig ut altså. Les konsentrert, kan du være så snill. Få en A på skolen i dag, sånn at jeg kan flytte deg ut. Please, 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 please. Kom igjen. Hvis jeg fortsetter å synge den sangen her, så kommer det i hvert fall til å skje. Det i hvert fall det jeg tror, da. Så jeg har så lyst til å få litt mindre simmer her. Det for mange. Det blir for mye kaos for meg. Kan du være så snill og få en A? Golden ticket, please. Nei, jeg skal slutte å synge. Jeg har ikke noe fin sangstemme i det hele tatt. Ja, jeg vet egentlig ikke helt hva mer vi skal finne på her nå. Jeg venter egentlig bare på... Ja! Det blir en A nå, folkens. Jeg har litt grann vondt av at Sinnataggen nå blir borte. Men samtidig, herregud, sweet Moses, så digg da. Hvordan går det med han? Han mangler litt grann ferdigheter og sånn. Skal bare få skrudd opp den her, for det et eller annet feil med den instrumenten der, og det glemmer jeg hele tiden. Han har bare en C, så det ikke noe sånn fantastisk. Q, du har en C, og du har en C. Han ferdig om litt over en time. Jeg tror kanskje at vi reiser hjem og får fullført noen sånne vims. Vi bor der vi. Reis. Reis alene. Da må vi få gått på do først, og så tar vi en dusj etter det, og så... Hei der, jeg heter Kamil og barnepasser, så hyggelig å møte deg. Grei. Kan du servere lunsj og servere fisketakor? Jeg kan mange... Ja, greit. Snart bursdag til Søvni. Å, guri, er det så... 2 dager igjen. Han vokste opp i dag, faktisk. Kanskje vi skal prøve å få bursdagsfeiring for han før han da flytter? Det kan vi egentlig prøve å få gjort. For da blir det her da litt dedikert til Sinnataggen. For nå blir jo han sagt borte, og jeg vet at noen av dere har blitt litt glad i Sinnataggen. Og i hvert fall da mine spøker om Sinnataggen. Lyst til Stian mens han var på skolen. Skal prosit... Ja, briller kan prøve å komme av. Blir ikke noe ferdig med skolen. En B. Yes. En A. En B. Jeg burde egentlig stikke. Gud. Men da trenger du ikke å lage det. Da, oi, han har laget mat allerede, Anna. Kan du da gå og ikke ta deg en lur, men lag mat. Og så kan du lage hamburgerkake. Kan du droppe og ta den? Kan du droppe og ta den? Takk. Sinnataggen, du trenger en dusj. Hva skjer med deg? Ja, det den der fasetingen. Søvni sulten, så hun kan ta seg litt mat. Lysti driver med lekser. Ikke gjør det. Du kan gå... Nei, slutt å mase. Gå ta deg en dusj, og så fullfør lekser kan du gjøre. Ta en person. Og så se på hjelmen i kanal. Ok, der skulle du ha en A av den. Så da tar vi og zapper.
Yes. Du er sulten, så du kan ta deg litt mat. Han trenger en dusj. Så du kan gjøre det, og så trenger du å se på TV. Fantastisk jobb med leksene, Bliggen. Sinnetagen. Trenger moro. Kan vi gå og se på TV? Ja, men vet du hva? Jeg tar og klipper til det kaos her er ferdig, og kaka og alt her. Det det bursdag! Bare vent litt. Jeg skal bare gå over på en annen team, sånn at vi slipper å ha den der plønbobben over ham der. Og så kan vi spille ham. Maroon Campbell! Debo West Chewbacca! Sabini Jabin! Turp System! Shea McCorbis! Sawada Nulloy! Hva skjer da? Altså... What's up? Vi har en ny sinnetag! Sinnetagen ble eldre. Skal vi da velge en ambisjon? Han kan da være et avvik. Kong med ramp. Og han kan være tullebok, kanskje. Bare se gjennom her. Ja, jeg tror kanskje det er tullebok. Gå videre. Hvordan ser han ut da? Skal vi ta en titt på han før han stikker? En ny venn. Det er en jeg har skikkelig lyst til å bli venn med, men det virker ikke som at følelsen er gjensidig. Hva skal jeg gjøre? Bare fortsett å være vennlig, og gjør noe storslått og vennlig. Bare fortsett å være vennlig. Kan du da gå og bytte hjem? Han ligner veldig på Morten, men samtidig litt på Snøhvit. Ser som han har fått øya til Snøhvit. Ja. Vi skal bare, sånn for moroskyld, siden vi er her, bare se på antrekkene hans. Altså, jeg kommer ikke til å gjøre noe med det her, fordi han skal ut nå. Ja, ja, det er flott, fint. Det vi kan gjøre da, det er å selge senga til sinnetagen. Vi går rett inn og gjør det, så får vi da 200 millioner ish for det. Da går vi i levemodus. Hun er sulten, så du kan ta et stykke. Sønny, du kan gå og se på gjeldende kanal. Lystig, hva vil du gjøre? Komme til nivå 5 i mentale ferdigheter. Da kan vi begynne med det. Kan du da gå og spille? Så du, Blygen, vil komme til nivå 5 i sosiale ferdigheter. Kan du da gå og trene på snakking? Uvelkommen presang. Jeg fikk en presang jeg synes var helt just. Jeg har lyst til å bytte om til en venn eller gi den tilbake. Kan jeg gjøre det? Ja, den her har vi hatt før, så jeg synes det er fremdeles presangen vær til deg. Vær takknemlig. Er du på vei til å gjøre det? Også du vil leke på et leksativ mens du er leken. Så han skal bare få sett litt på TV her, sånn at vi får opp humormålen litt. Og så stikker vi til parken der hvor lekestativet er. Fordi lekestativet er superdyrt, og jeg gidder ikke å kjøpe det. Du vil tegne to bilder mens du er inspirert, men du er sulten, så du kan gå og ta et stykke. Og kom til nivå 6 i oppdragelsesferdigheter. Nå kan Snøhvit få andre foreldre til å føle seg bedre når oppdragelsen går tungt. Når Snøhvit tar seg baby, kan hun se hva babyen trenger. Jeg kommer ikke til å prøve å få en baby for å finne ut av det. Du kan gå og skrive litt. Kan du da gå og skrive en sjangerbok, sakprosa? Jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle det. Nei, du, ikke gå og skriv. Det du kan gjøre, bare ta i pauselitt, er å male et abstrakt maleri.
For det har hun hatt lyst til en stund, så det kan vi få til. Der går han nå snart opp til nivå 4, og det er bra. Etterpå så vil hun spille dataspill en time, det kan vi få til. Sunny, hva er det du vil? Han vil bli venner med to... Han? Det er forsovet en hund. Men rydd opp. Kan du gå og gjøre det her? Fordi det er sånne ting du skal gjøre. Og så ser jeg doen vår er ødelagt, så den må vi få fiksa. Men det kan ikke hun gjøre. Kom til nivå 4 i mentale ferdigheter. Nå kan lyst til å få bedre humørelementer av å spille aritmetikkspill på en datamaskin og lage helseleksirer på forskningsbordet. Det er greit. Kan du gå og ta deg en dusj? For det er vel ikke noe sånn særlig mer som trengs her nå. Og så kan du legge den i utstyrslista etterpå. Får jeg vaska den? Nei. Får jeg vaska den? Nei. Men da kan du gå og legge deg. En bortkommen leke. Jeg tenkte på en av lekene jeg liker aller best, men jeg kan ikke finne den. Jeg savner den. Jeg er trist. Fortsett å lete etter den, eller lek med en annen leke. Og så her er jeg litt delt, fordi på en måte så tenker jeg at hvis du bare vil ha noe å leke med, så kan du gjerne finne en annen leke. Men Minsten savner leken, og hun er trist. Så fortsett å lete etter den. Det ga økt ansvarlighet, men redusert følelsesmessig kontroll. Han sovner snart, så vi er nødt til å gå og legge oss. Hvordan ligger han an i forhold til skolen? Helt ok. Hvis vi jobber litt hardt fremover nå, så tror jeg kanskje at det kan gå. Du, oi. Oi, oi, oi. Hva skal vi begynne med på han her? Jeg tror kanskje at vi begynner å bare se på TV. Se på Helene kanal. Han er sint fordi han er gal. Deg går det greit med nå, så du kan gå og bæsje på en sint måte. Det er ikke noe annerledes enn når de bæsjer på en vanlig måte. Så jeg gidder ikke å sitte og zoome inn på at han sitter her og bæsjer. Kan du da gå og spise etterpå, og så kan du gå og legge deg. Minsten har lagt seg, og hun driver og maler. Du må skikkelig på do, så du kan gå og bruke den. Og så tror jeg kanskje at jeg er nødt til å legge av nå. Og vet du hva, da tror jeg kanskje at jeg klipper nå. Det var 577 simoleoner på den. Og der går også Snøhvit og legger seg. Så da klipper jeg. Jeg trodde aldri at jeg skulle bli ferdig der. Dette tok så evig lang tid at jeg har ikke ord for det engang. Kan du gå og reparere den? Hun trenger å være litt sosial, så du kan egentlig... Ja. Kunne egentlig vært sosial med Kabir. Gretter til dere. Der fikk vi royalty. Oi, maset til pinlig når katten Pondus. Fikk jeg 50 simoleoner av. Not bad. Jeg har hørt at det er et fet fest på klubben nå. Lyst til å bli med? Nei, jeg har ikke lyst til å bli med nå. Kan du gå og kaste den? Please. Ok, Kabir skal gjøre det. Greit. Kan du da male et impressionistisk maleri? Går vi og selger den til samler? Hvem er det som ringer deg? Ja? Er det noe? Franco? Var det du som... kan du jobbe litt hardt på skolen? Kanskje vi går opp i karakter? Ja, det er egentlig ikke så veldig mye mer som skjer her, så jeg tror bare jeg tar og klipper til lampen Snøhvit er ferdig med bildet sitt, eller barna kommer hjem fra skolen. Den får vi 243 simoleoner for, så ikke noe sånn super mye. Kan vi nå gå og spille dataspill i en time, så blir vi da ferdig med det innfallet. Kan du da gå og spille Sims Forever, men please ikke sitte og spille Forever. Her er jo det Sims-spillet jeg vokste opp med da. Det er jo det originale Sims-spillet, så det er litt kult. Så jeg skal bare... Feil.
Der har du Dom Dutari og Lady Simpsia. Nå er det tydeligvis ferdig med det hyllet. Ja, jeg gidder ikke å sitte og se på det. Sinnetagel, vil du... Ja, nei, nei, nei. No. I don't want to go up in nivå i dataspill, kan vi sikkert prøve å få til. Men hun er sulten, hun altså. Så du kan da gå og ta en person. Ja, sure. Jeg kommer sikkert å glemme dem. Yes! Søvne fikk en A! Ja, men vi skal ikke... Fordi på en måte så er det egentlig litt greit at søvnen blir, for det er jo hun som skal være neste her, men da er jeg på en måte da ferdig med, da trenger jeg ikke å fullføre det her, så kan hun da bare skille litt grann. Hvis de trenger en dusj, det hjelper hva du gjør. Jeg elsker når det ser med deg bare gjør ting selv. Og ellers så vil han opp i et nivå til i mentale ferdigheter og gjør lekser to ganger mens han er konsentrert. Han driver med lekser, det skal han fortsatt drive med. Han driver med lekser, det er greit, og hun begynner med lekser der nå. Kan du slutte å spille Sims da? Og du kan heller ta og så skrive en ny bok. Kan du skrive en selvhjelpbok? Og den skal hete Hvordan overleve 7 barn. Den selvsikre boken. En redning fra Les denne før du går fra bettet. Så vi... Hva skjer ut her da? Hun trenger egentlig absolutt å ha det litt moro, så vi kan gå og zappe litt. Hvis det er sulten... Søvni er en kresen fase, selvfølgelig. Ta en person, kan du slutte å dusje? Blyggen må på do. Han står i dusjen og går på do. Går han på do nå, eller? Nei. Se på gjeldende kanal, der er Prosit ferdig med leksene sine. Og da kan du gå og ta en person. Og så må vi prøve å bli leken, sånn at vi kan få fullført den her. Jeg husker fortsatt ikke helt... Ja, det var bare den første nivåen. Kom til når vi har 6 i sosiale ferdigheter. Snakk med store kosedyr for å bli mindre trist. Søvni kan gjøre research på... Ja, something. Jeg vet ikke hva det er. Kruttfest og vann er i byen. Greit. Kan vi gå og se på Hjelmen kanal? Nei, kan du slutte? Prat med Snøhvit og gå opp i nivå i motorferdigheter. Minsen trenger en dusj. Kan du gå og gjøre det? Og så kan du gå og ta den personen. Og så kan du se på gjeldende kanal. Snøhvit er sulten. Så hun kan gå og ta seg litt mat når hun er ferdig med boka si. Og så kan du gå og åpne her og ta deg en porsjon, ta et stykke. Ja, men vet du hva, jeg tror jeg klipper litt sikkert her nå. Der er Snøhvit ferdig med boka si, og da kan hun spise litt, og så kan vi selv til forlag hvordan overleve 7 barn. Hvem var det vi skulle reise til parken med? Det var ikke deg. Det var ikke deg. Da, den vatten var ekkel. Men det var deg. Du må bli litt leken. Se på kanal, se på barnkanal. Ja. Kan du rydde opp?
Bruk den etterpå. Da er Prosit leken, så da stikker vi i parken. Da kan vi egentlig bare stikke i den parken som er her i Vindenborg. Da finner vi den nede i Harplassen. Vi drar alene, jeg orker ikke å dra med noe ned dit. Og så lek romutforsker. Jeg kommer til å avslutte etter at den her blir fullført nå. Så skal vi bare titte litt på hva som er neste. Da skal vi komme til nivå 5 i motoriske ferdigheter og trene på å skrive et tastatur 4 ganger. Men uansett, da tar jeg avslutter her nå. Jeg har glemt litt av hvor lenge jeg har spilt, så jeg ble litt satt ut når jeg så på innspillingstiden her nå. Da håper jeg at du har en riktig fin dag videre, og så ses vi senere. Ha det bra!